Ja, fantastisk tur. Det var herlig å padle i bølgene. Vi padlet i bølgene, lærte å takle store bølger og padle effektivt og ta vare på hverandre, ikke minst. Du har padlet i hele vinter? Ja. Hvordan har det vært? Det har vært kjempefint. Det har vært dager med kjempesol, og det har vært dager med snefokk. Og da har vi hatt kakao og lefse med og koset oss allikevel. Blir det ikke lang nok tur? Nei, vi må ut i øya også. Første gangen jeg padlet om vinteren, så jeg bor nede i, driver og padlet i Oslofjorden, så det var veldig gøy å komme opp hit og få prøve seg skikkelig i bølge. Og jeg har vært ute i bølge før, men dette var artig, ja. Hvordan er det å padle når det er kvitt og snø? Nei, det er jo ikke så stor forskjell. Jeg må passe på å være varm på hendene. Gode ekstra lue og ha gode ullvotter inni. Helst inn i sånne sleiehandsker som jeg hadde i går da. Jeg måtte gå over til det. Jeg begynte med sånne neoprenhandsker, men så gikk jeg over på ull. Hvordan var det å gå rundt da i dette vannet? Ja, jeg gikk nå ikke rundt annet når jeg skulle inn på stranda i går da. Da var jeg litt uheldig, for jeg var litt dum. Jeg gikk inn akkurat når, samtidig med bølga. Og da kom båten på tvers, og så rullet jeg ut da. Ha det godt!